Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, hei værvenner. Ja, dere blir det stadig færre av. Været i dag det, i Stavanger, det er stort sett regn hele dagen. Det skal være mye regn fremover. Om ikke akkurat så voldsomt store mengder, så nok til å ødelegge så seg hver eneste dag. Men at det blir surt. Det som er litt surt, det er at det nesten ikke er seere igjen på denne kanalen på YouTube. Så hvis det ikke blir flere seere i løpet av en 2-3 uker nå, så kommer vi rett og slett å kutte ut hele denne værbloggen. Og det er jo litt synd da, for dette der er jo en del som setter pris på den. Dere får i hvert fall ha en riktig, riktig god tirsdag. Her er det fremdeles byfest, og det skal vi delta på i dag. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.